Synnøve Solbakken. Synnøve Solbakken er en bok som ble utgitt i 1857, skrevet av den norske forfatteren Bjørnstjerne Bjørnson. Fortellingen følger gutten Torbjørn Granlin, en rastløs rampunge med mye temperament som ofte kommer i slåsskamper. Navnet Torbjørn er et slektsnavn som går igjen i familien, men som samtidig er berykta for å bringe ulykke på bæreren av navnet. Torbjørn bor på Granlien gård, en gård på bunnen av en skyggefull dal omringet av en stor granskog. På toppen av samme dal finner Solbakken. Solbakken er alltid omringet av sol, og det er der Synnøve Solbakken bor. Synnøve er datter av haugianere og en snill og ansvarsfull jente som er veldig pen og fager. Torbjørn er nysgjerrig på Solbakken. Han har aldri vært der, men han har sett Synnøve der noen ganger. Når faren til Torbjørn, Sæmund, tar med Torbjørn til kirka, møtes Torbjørn og Synnøve for aller første gang. Så kommer tida når Torbjørn og Synnøve skal konfirmeres. Der lærer Torbjørn at foreldrene til Synnøve har sagt at hun ikke har lov til å unngå han, fordi han som ofte kommer i slåsskampa med andre. Tida går, og først når de er 20 år gamle, setter Torbjørn og Synnøve seg ned for å prate om forholdet deres. Da innrømmer Synnøve at hun har følelser for Torbjørn, og de kysser for første gang. Torbjørn vil at Synnøve skal fortelle om forholdet deres til foreldrene sine, men hun sier at hun ikke tør, og at de må holde det hemmelig. Torbjørn lover å skjerpe seg og holde seg unna slåsskamper, sånn at de kan være sammen. En dag, når Torbjørn er på Nordhaug gård på bryllup, kommer Knut Nordhaug, som er full, og begynner å bråke med han. Torbjørn ønsker ikke å slåss, og prøver å unngå det her. Men han vet at Knut er en bråkmaker av tidligere erfaringer. Det ender med at Knut stikker ned Torbjørn, sånn at han blir sengeliggende i flere måneder. Uten kontakt med Synnøve, og dette gjør at Torbjørn bestemmer seg for å ende hele forholdet. Noe hans søster Ingrid klarer å unngå at han gjør. Når Torbjørn blir bedre, tar faren Sæmund med seg Torbjørn på Solbakken for å spørre om han kan få Synnøve som sin kone. Sammen med foreldrene til Synnøve blir de enige om at her er det eneste rette valget for dem to. Torbjørn og Synnøve får da være sammen for resten av livet,